I'm all right. Give us some up. Oh, no good, Jeff. Donkje? Van een donker? Oh, joi, joi, joi. Nei, men faen. Få ikke rundt her stedet nå, vet du. Bare ta den sånn. Der da. Hør den, eller? Takk for deg, da. Det er kjempefine blanke, jo. Sunne til Hoksund. Det er noe som har vært der, ja. Nei. Vent du da. Den her er jo faen med 8. Nei. Flott fisk.